Den sjette masseutryddelsen innebærer at det har vært fem masseutryddelser før. Det er altså episoder i jordas historie hvor en stor del av artsskinnet har blitt borte og planeten har blitt forandret for alltid. Det at vi nå er på vei inn i den sjette betyr at vi kan risikere det samme. Forskjellen denne gangen er at det er ikke en meteoritt eller en vulkan eller hva som helst. Det er vi selv som står bak det. Ingen vet helt hvor det vil føre oss, men hvis vi virkelig ender opp med en masseutryddelse, så vil denne planeten aldri bli den samme.